De siste 10 årene har vi vel egentlig lurt på hvordan aludare egentlig skal uttales. Aludai har vi vel fått høre at er den rette uttalelsen. Der er det nå en utstilling av Isabel Roca Pimienta. Den heter Musica i Cine, El Espejo del Alma. Det betyr altså musikk og film, sjelens speil. Denne videoen lager jeg i to versjoner, en til YouTube med musikk på, og en til Facebook bare med contentumlyd, for Facebook er helt grusomme. De forbyr alt som inneholder musikk, mens på YouTube er ikke det noe problem. Den musikken du hører på YouTube, det er Hollywood Chill. Det er litt varierende nivå på utstillingen, men ganske mange kjekke tegninger å se. Og Aludare er jo en veldig kjekke bar, så jeg kan bare anbefale å ta en tur innom. Kjøp gjerne en Bacalao Dorado. Den koster bare 8 euro og er så stor at du lett kan dele den på 2, kanskje til og med på 3 personer. Og da blir det jo veldig, veldig billig mat. Jeg kan bare anbefale Aludare, eller eventuelt Aludai, hvis det er sånn det skal uttales. If you don't have any art, you're pretty much lost.